Tjærebrenning i Mil har rike tradisjoner i landet vårt, men når brenningen tok det her i Surendala på Nordmør, det det ikke noen som vet sikkert. Gamle tolleste viser at det var eksport av tjære i 1760-årene, og at det var stor produksjon på 1800-tallet. Senere ble det mer og mer slutt med virksomheten, men under krigen ble tjærebrenningen tatt opp igjen, og her i trakten kan en ennå finne folk som kan kunste å brenne mil. Råstoffet til kjære er gamle furrerøt, der det har samlet seg harpiksstoff. Røten har spikket seg, som vi sier. Anders Sveen og Peder Settem er her i arbeid med hakk, spett og våg for å ta opp rota. Røten blir så kjært på vinterfør med hest og støtting fram til milplassen. Her blir rota hogd synd og klevd og kappa i omtrent 25 cm lange spiktre, så blir godt tørka. Rundt Sankthanslete begynner de med brenningen. Milgropa, eller gjeln, der milo skal bygges, er en rund grop omtrent 5 meter i diameter, som skråner innover mot meten der tapphålet sitt. Herifra går et trerør, ei renno, funnet milo og fram i dagen utenfor gjelden. Milbåten må først dekkes til med et material, så hindrer kjære å renne ned i jorda. Her brukes det papp, men det opprinnelige var store bjerkneverflak. Over tapphålet blir det lagt ei rest til oppklevd bjerkved. Så blir det lagt langved i stråleform ut fra tapphålet. Han må lie jamtjukt, og det må ikke være myllerom mellom den og punnelaget. Mett i milo setter Sveen en stær, så er omtrent 2 meter høy, nuvelkjeppen, for å markere sentrum til gjelden, med en settem utifra kjeppen merker opp en sirkel for det første laget med spik. Så kan en begynne med selve byggingen. Når en legger spiket stråleformer rundt nuvelkjeppen, og med tjukkenden til veien yst og smalenden mot midten, så blir det etter hvert en kjeggelformet haug med spik. Utenpå denne kjeglo bygges det en ny ei, og utenpå den ennå ei. Og slik fortsetter den så lenge det spik igjen. I denne milo skal det være 3 slike kjeglo utenpå hverandre. Da går det med omtrent 20 kubikmeter spik. Mellom hver kjegl blir veden banket med store treklubber for at milo skal bli så tett som mulig. Det må være tært i veden når leiene er begynnet. For det er svært viktig at veden er så tær som mulig når brenningen skal ta til.
Når all spikja lagt, blir Milo tedekt med flis, og til slutt skal det dekkes med terv, fordi Milo må være så tett som mulig. Hun skal ikke brinne sitt bål, men bare ulm. Det er helst lyngterv som brukes, omtrent en 50-60 cm i firkant. Hun må ikke være for tung og rå, men heller ikke for lett å tære, for da kan det lett rinne sand ned i Milo og blande seg med kjerra. Tervet blir lagt med lyngsida ned, først rundt foten, og så oppover til hun dekker Milo fullstendig. På toppen blir det igjen lagt dobbelt lag for å tette godt til, og så er Milo klar, og Sveen og Settem har brukt en dag på arbeid. Grytidlig neste morgen skal Milo tennes. Det må helst være så vindstilt som mulig, ellers er Milo lett for å få skjev fyr, og da brinner hun ojamt. Det aller neste lynglaget blir tikket bort, og en legger små flishever rundt. De blir påtent, og når de har fått god fyr, blir de skuflet innåt milfoten. Når det så har vært god fyr til Milo, blir tervet lagt tilbake på plass. Selve tenningen til Milo er det mest kritiske stadiet i hele brenningen, for det gjelder om å få mest mulig jamn fyr. Men selv om Milo krever stadig stell, blir det nå tid til en kaffetår inni Milo. Karan må hele tiden passe på at Milo brinner rett. Blir det for lite trekk, klarer ikke varmen å presse kjerre og tus bikkja. Og blir det for mye trekk, kan det hende at kjerre tek fyr. Derfor må kjerrebrenneren hele tiden enten løfte på tervet slik at Milo brinner mer, eller dekke til med mer terv eller jord, for å hindre at Milo brinner for mye. Etter noen timer begynner kjerre å komme. Hadde vært noe fuktighet i spikja, er din først kjerre nok så vassholdig, men etter hvert som fuktigheten fordamper, blir kjerre renere. Anders Sveen tek igjen og smaker på kjerre om å ha den rette kvaliteten, og temperaturen på kjerre gir et godt fingerpek på om Milo brinner rett. Kjerra skal være varm, men ikke kokhet. Han til å smære litt kjerra på ei fjøl. Fin kjerra skal være gjøsbrun og glinsende. Det tek lang tid å brenne ut ei mil. Derfor blir det helst brent midtsommers når netten er lang og gjøs.
Nei, her så relativt lite, tok omtrent ett døgn. Vi riktig store mil og kan bringe både tre og fire døgn. Ettersom milo brinner ned og inn til det innste laget, hadde lett for å bli for lite trekkende med foten og for mye opp på toppen. Sett dem må derfor raka unna med en lang jernriv, mens sveen kastet jord og terv opp på toppen for å dempe på varming øvst. Av og til kan store flammer stikke til værs, men det er gasset innenfor milo som brinner. Det behøver ikke å bety at det er noe galt. Omtrent fem tynne kjerre får en til en mil på denne størrelsen. Som biprodukt får nå en stor del trekål. Utvinning til trekålkjerre foregår ikke lenger i milo nå, så denne milo er nok ei til de sist som har vært brent her i landet.